Skår så mange poeng du klarer I dart. Kast noe I den blå bøtten. På den blå bøtten. Lov å bruke hjelpemidler. 3, 2, 1. Jaha! Vi har nok en gang bedt et knippe kjente og morsomme mennesker løse gøyale, slitsomme og irriterende oppgaver. Kongen befaler. Ny sesong torsdag på TV Norge og Dplay.